lyd, eller? Kan jeg få høre litt lyd, eller? God fredag, god langfredag, god påske, god TG. Og Michelle, hva I alle dager det du har på deg? Det jo cosplay. Jeg trodde begge skulle klære seg ut, for å være helt ærlig, men... Ikke det der kickass-kostyme fra den der filmen, da? Ja, eller det jo fra tegneserien først og fremst, da. Hva en serie? Var det en serie? Ja, tegneserie. Det kom før filmen. Ringen I Serre, bøkene kom før filmen, det visste du kanskje... Det visste jeg kanskje. Ok, men da tror jeg kanskje vi skulle begynne å prate litt om hva vi skal gjøre I kveld. Fordi vi har jo premiere her I kveld, på TG's aller første Cosplay Awards. Dette noe vi veldig stolte av å presentere. Det aller første gangen, og vi på riktig sted. Se så mange kule kostymer vi har her ute. Ja, jeg så det første gangen for 5 år siden. Masse, mange som hadde kledd seg ut. Det hadde jeg aldri sett før. Og jeg synes det så mye kult at det på tide at vi belønner det. Ja, det synes jeg også. Absolutt. Ja? Ja, du så de I går. Ja, det gjorde jeg. Altså, vi hadde jo to deltakere her på scenen I går som har brukt masse tid og energi på kostymene sine. Og det var veldig lett å se, og vi gleder oss til å se de I konkurransen I dag også. Åh, jeg håper jeg ser veldig mye fint. Ja. Skal vi se... hadde du hørt om cosplay fra før, Kim? Nei, vet du hva? Cosplay hadde jeg ikke hørt om før jeg kom hit, så det var helt nytt for meg. Men jeg har lest meg opp backstage, og jeg har funnet ut at dette her startet cirka I 2005 I Japan. Det en veldig ny greie. Den på vei til å nå bristepunktet, kokepunktet. Så det begynner virkelig å komme seg med cosplay, altså. Ja. Og det jo bare å kaste seg ut I det, og engasjere seg og kle seg ut som favorittkarakteren sin. Ja, jeg har jo venner som har holdt på med den stolen. Jeg har en veninne som var på DC-con I sommer, og hun fikk jo titals med ære på fingrene av å lage sitt Stormtrooper-drakt. Åh, Stormtrooper, Star Wars, det så kult, altså. Ja, men vet du hva? Jeg tror jeg heller vil ha på meg litt mer galla nå, jeg. Ja, det jeg tror kanskje du skal skifte, altså, lille venn. Men jeg lurer på, altså, hvis jeg hadde kledd meg ut som en cosplay-karakter, så lurer jeg på om jeg kanskje skulle kledd meg ut som... Arne! Arne! Ah. Ja, det trøkkerum, altså. Det liv her. Jeg kjenner frekvensen vibrere på riktig samband. Det veldig deilig. Og nå synes jeg du tar deg veldig mye mer ut for kvelden også. Mangler bare en sko. Mangler bare en sko. Hvor cosplayerne våre? Hvor cosplayerne våre? Ja, der de. Der noen. Det jeg vil at dere skal gjøre nå, at dere unge gutter, kan dere flytte dere lenger på til? Så vil jeg at alle cosplayerne skal komme her ned. Så alle som melder seg på, de må stå. Der, høyre siden av scenen. Så det bare å komme. Ja. Alle som en. Herlig, og mens deltakerne gjør seg klare, så kan vel vi ta oss og forklare litt andre folk som skal ha litt med cosplay å gjøre. Skal vi rett og slett spørre om vi kan få dommerne ut på scenen? Ja, få ut dommer nummer en. Applaus! Hei alle sammen. Jeg heter Hanna Duna, og jeg også kjent som Kaos I en del kretser. For det nettopp det som oppstår rundt meg når jeg bygger mine kostymer. Til meg og flokken rundt meg, for jeg nemlig det man kaller en furry. Jeg har bygget fursuits I 3 år, og synes det kjempegøy. I tillegg så har jeg hatt ansvaret for dekoren her på The Gathering. Tusen takk, tusen takk! Og furries, ja, de har jeg sett veldig mye av på jobb. Store, med masse pels. Har du sett en sånn en? Nei. De skal veda meg av og til hvis de plutselig dukker opp etter intet. Ja. Men fy, så kult. Så kult! Men da kan vi si velkommen til dommer nummer 2. Wow! Au! Hei, jeg Kristine Æring Bårdsen, også kjent som Krix I designmiljøet og her på TG. Jeg har holdt på med cosplay I 2 år, litt over 2 år, lager det med seg selv, og det går som regel alltid I spillkarakterer.
Veldig stilig. Det var et utrolig kult antrekk. Men da kan vi ta inn dommernummer. Dommer nummer tre. Yes, hei. Hei, jeg heter som de som var her I stad, filmfrem Martine. I cosplaymiljøet jeg kjent som Teresa. Jeg har holdt på med cosplay I en 6-7 år nå, og har blant annet vært en av Norges representanter på den Nordic Cosplay Championship I fjor. Og kjempeglad for å være her. I kveld så skal vi kåre vinnere I fire kategorier. Vi skal ha en vinner per kategori, og det pengepremier. Den første kategorien vi skal kåre en vinner I, det Golden Art. Vi ser hvor mye glitter og paljetter vi får. Den andre kategorien Hidden Gem. Den tredje kategorien Lost Art. Og selvfølgelig den fjerde og den siste, det årets cosplayer TG2013. Det pengepremier til alle sammen. Veldig store pengepremier. Så det bare gleder seg. Men skal vi gjøre oss klare til å dele ut litt av disse pengene, eller? Dere klare? Deltakerne klare? Oh. Dere klare, publikum? Oi, dasken. Da skal vi få opp en og en deltaker. Dere vet hva dere skal gjøre. Kom på scenen. Vis hva dere har. Så blir dere stilt spørsmål av dommerne. Herlig. Her har vi deltaker nummer en, Karina. Og hun Lili I Tekken. Nei? Det kjempefeil. Skal vi se. Det red card, da. Red card Katarina. Unnskyld. Men du, så herlig kostyme. Takk. Takk. Du ser jo smashing ut. Takk. Jeg tror dommerne våre skal ta en nærmere titt på deg og stille noen spørsmål og så videre. Ja, da vil jeg bare spørre, hvorfor har du valgt den karakteren du har valgt? Mest fordi det var et enkelt kostyme. Ja, fortell litt om kostymet ditt. Jeg vet ikke hva jeg skal fortelle. Jeg vet ikke helt. Har du stort sett laget det selv? Ja, det meste har jeg laget selv. Takk. Hæ? Har du fått stilt alle spørsmålene? Ja, det fint. Takk. Ja. Perfekt. Da kan du gå ned her. Stille deg igjen. Så skal vi ha opp deltaker nummer to, Karina Lumi Jakobsen. Hvor Karina? Nei, det for at du Ja, der har vi da. Nemlig her har vi Karina. Se her, ja. Nå vi på sporet, tenker jeg. Yeah! Og dette var... Lili fra Tekken. Der var Lili fra Tekken. Herlig. Våre kjære dommere har... Ja, da vil vi gjerne spørre igjen hvorfor du har valgt denne karakteren. Fordi det min yndlingskarakter I Tekken. Det fint. Og jeg veldig glad I klærne hennes, stilen. Kan du fortelle litt om kostymet ditt? Ja, jeg har da brukt cirka 48 timer på å sy det. Det da sydd av partysatting. Så, ja. Kjempefint. Tusen takk. Herlig. Nemlig. Så bare en liten opps. Mikrofonen skal spises. Omtrent, det fikk jeg beskjed om backstage. Så ikke vær redd for mikrofonen. Mikrofonen din venn. Ok? Vi vil gjerne ha opp neste deltaker, som Vegard Holter. Kan vi få Mr. Scarecrow opp på scenen? Vi ser. Ja, vi venter på Vegard. Da venter vi ikke lenger. Da går vi rett og slett videre til neste vi.
Trine Mikkelsen, du klar eller? Se her, ja. Hun kommer med en gang. Så nydelig, sånn. Damn hurry. Det en veldig kul karakter, altså. Herlig. Skal du stille opp på krysset her, sånn? Her, sånn. Strike a pose, baby! Og her har vi... Jerome. Fra Silverfang Fra Silverfang Legends. Hvorfor har du valgt denne karakteren? Rett og slett fordi at jeg synes han har en god moral. Ja, og før du spiser mikrofonen, kan du si litt om kostymet ditt? Det skumgummi I hodet. Jeg brukte cirka en uke på det. Så du har laget det selv? Ja. Kjempeflott. Tusen takk skal du ha. Tusen takk skal du ha. Finner du vei ned? Ja, du har en liten arm å holde I. Har du lyst til å ta deg neste deltaker der borte? Ja. Har Vegard Holta kommet ennå? Ja, vi kan ta han til slutt, I tilfelle han dukker opp. Da neste, hva da? Ida Marie Pedersen? Ja, takk. Kan vi få Ida Marie Pedersen opp på scenen? Wow! Åh, jeg digger sveisen! Pow! Yes! Herlig! Jeg Rima Moshiro fra Shugokara. Det du. Og hvorfor har du valgt denne karakteren? Fordi hun veldig motsatt av det jeg egentlig. Og så har hun et veldig stort alter ego selv, som jeg synes veldig morsomt. Kan du fortelle litt om kostymet du har på deg I dag? Ja, jeg har ikke laget så veldig mye av kostymet selv, bortsett fra det superfine slipset mitt, som laget av gaffateip og sprittusj. Kreativt. Tusen takk skal du ha. Yes, så kult. Jeg synes det så stilig å se hvor man kan improvisere og få fram liksom, et slips av gaffa og tusj. Alt kan lages med gaffa. Det veldig imponerende. Hvis, skal vi gå videre til Bjørg Kristin Nyland. Åh, wow! Sjekk ut hula hula. Har du lyst til å ta imot henne, eller? Myreland beklager. Kjempeflott. Og hvem det du skal være? Jeg Sona I Arcade Skin fra League of Legends. Og hvorfor har du valgt nettopp denne karakteren? Mest fordi jeg holder på å bli fargeblind. Og med hennes kostyme så ser jeg nøyaktig hva jeg har. Kan du fortelle litt om dette kostymet du har på deg? Ja, jeg visste ikke at det skulle være cosplay-konkurranse før I går. Så det her det jeg fant å samle sammen, og det har jeg lagd fra bånden av. Jeg begynte klokka to I går og har vært oppe hele natta for å lage det. Og det sitter sammen av gaffateip og strips og kjærlighet. Wow! Tusen takk skal du ha. Du gjør dine svakheter om til dine styrker, altså. Jeg hadde ikke så mye bra å si til den der, jeg. Men nå tror jeg skal ha opp en kul key som jeg hilste på I stad. Kan jeg få opp Håvard Julian? Herlig! Dette her et veldig kult kostyme, altså. Well, hello there, Kitty! Hei! Og hvem skal så du være? Ser du ikke det? Ja, Hello Kitty! Sorry, kleint! Hva da? At jeg ikke visste at du var Hello Kitty. My bad. Jeg vil ha en klem for det. Ja, og hvorfor har du valgt å være Hello Kitty I dag? Hvorfor ikke? Fordi det gøy. Fordi man får litt oppmerksomhet, og det litt moro. Fortell om kostymet du har på deg. Det da en One Piece, og jeg har ikke lagd den selv. Det en venninne av meg som har lagd den. Og den jævla god å gå I. Takk skal du ha.
Yes! Selvlaget, det vellaget. Absolutt. Det absolutt. Og da det tid for Even Haugar. Ah! Yes! Dette et klassisk kostyme som jeg tror mange kommer til å kjenne igjen. Det Link eller det Zelda? Ja, det står jo på lappen min. Ja, å nei, fader. Ikke se på lappen nå. Hvem det? Link eller Zelda? Det Link. Ja, ja, men for sånne newbies som meg, så får man ta oss og tåle litt ekstra. Du, skal du få prate litt med dommerne våre her borte? Det skal jeg. Hvorfor har du valgt å være Link her i dag? På grunn av spillet The Legend of Zelda er awesome, og Link er awesome. Fortell litt om kostymet ditt. Ja, det meste jeg kjøpt og betalt på eBay, så har jeg modifisert litt den her og der for å få det til å fungere litt bedre. Hjertelig takk skal du ha. Yes, og da neste deltaker Arne. Arne! Jeg elsker det, altså. Fy faen, jeg nyfrelst. Ja, fy søren. Wow. Det så deilig. Det kraft i dette publikum i dag. Og da skal vi ha opp neste, Janne Balsvik. Oi, she's lady in red. Du, så nydelig du Takk for det. Ja, først og fremst, hvilken karakter du? Jeg Melisandre fra Game of Thrones. Og hvorfor har du valgt akkurat denne karakteren? Jeg synes hun en veldig spennende person. Man vet egentlig ikke så veldig mye om henne, og du aldri egentlig helt sikker på hvilken agenda hun egentlig fronter. Og hun vet hva hun gjør. Og fortell litt grann om kostymet ditt. Alt selvlaget, bortsett fra skoen. Det må ikke jeg ikke lage selv. Det tok vel en og en halv uke med veldig mye hjelp av mamma. For jeg ikke spesielt god til å sy. Men resultatet ble veldig bra. Hjertelig takk skal du ha. Så langt hår! Hun må ha spart en lang, lang stund. Oi, så ikke en eneste flisete hårtupp? Nei, du sier noe. Skal vi gå videre da? Jeanette. Jeg ønsker meg Jeanette Stilen oppe på scenen. Oh my god! Oh my god! Jeg antar du ikke kan snakke. Ja. Ok, men jeg kan eventuelt lese de opp. Så kan du også peke og riste på over, skulle jeg si noe feil? Å, en til. Beklager. Ja, så hvorfor har du valgt denne karakteren? Pyro hennes favorittkarakter i et av mine, hennes og mine favorittspill, Team Fortress 2. Og fortell litt om kostymet. Valget var lett når hun skulle velge sitt første spillkarakter og cosplayet. Kostymet mitt skulle være en gjenbruksgjenvinningsprosjekt, og det laget på ca. 72 timer. Ikke et spørsmål? Nei, beklager den. Det morsomt, for det laget av en gammel arbeidsdress, strikkbelte, bukseseler, vaskefiller, oppvaskhansker, strømpebukser, en vannslange med håndtak, en tom brannslukningsapparat, papir og popcornbokser, sugerør og skjegler, og masse, masse gaffateip. Stilig. Hjertelig, tusen takk. Wow!
Det ganske imponerende å se hva man kan klare å kaste sammen. Også et gjenbruksprosjekt. Ja, det må jeg virkelig få lov til å si, altså. Dette ser veldig proft ut, folkens. Utrolig nydelige kostymer. Vi vil ha opp neste mann. Kan vi få Julie Emmy? Der er du! Du var jo oppe i stad, du! Vi skulle gjerne hatt deg en gang til, men vi må nesten videre, skjønner du? Ok, hva hvis jeg får Karsten Nilsen, da? Si velkommen til Karsten Nilsen! Må jeg? Jeg skjønner at du blir litt redd for å gå bort til han der. Ja, hvorfor har du valgt nettopp denne karakteren? Jeg føler at det passer veldig godt til denne karakteren. Og det veldig uventet at jeg snakket sånn som dette, men ja. Og jeg liker ringskampene veldig godt. Eller så det så fint heter på norsk, norskgullene. Og jeg kjenner flere som har planlagt liggende kostymer, og da har vi planlagt å gjerne et gruppe-cosplay inn i fremtiden. Kult. Fortell litt om kostymet som du har på deg nå. Kostymet ble lagd i slutten av februar. Det er en haug med forskjellige stoffer. Det er 5 eller 6 forskjellige typer stoff, som da er en fin kombinasjon, som gjør at det er veldig varmt her akkurat nå. Det er sydd sammen av en venninne av meg. Jeg har da klippet og sydd på smådeler og diverse sånt selv. Og det ble lagd dagen før jeg reiste til en konvensjon i Sverige. Sverdet er laget av heltre. Det er totalt av, tror det er 6 biter, som er skjært ut for hånd og pusset ned da, for hånd. Ja. Husk å drikke nok vann, og takk skal du ha. Gå ned på andre siden, er det greit? Veldig bra! Wow! Skumle, mørke skikkelser som flyr over scenen. Med Bergens dialekt. Og veldig, veldig stille. Da er det tid for Veronica Heimsbakke. Her kommer hun. Hun kjenner jeg igjen. Hun har jeg sett før. Ja! Jeg lurer på... Du! Kan du få lov til å strike en liten pose først? Du, var du på scenen her oppe i går? Dessverre, ja. Ja, ok, så det er ikke jeg som husker feil, liksom? Du, hvordan gikk den konkurransen? Det gikk rett i dass, og det var veldig, veldig slitt etterpå. Men det var en enormt stor innsats, og dere gjorde det utrolig, utrolig bra. Ja, det var veldig moro. Du, hvordan gikk det med kostymet til venninna di? Det gikk bra. Hun fikk limt sammen litt av det i dag, så hun jobbet på det. Får jeg muligheten til å spørre henne etterpå? Det kan du. Herlig. Våre kjære dommere, har dere lyst til å kryssforhøre denne jenta? Hvorfor har du valgt nettopp denne karakteren? Karakteren kommer jo fra Portal, og hovedrollen der, og er veldig glad i problemløsning, og Portal handler om problemløsning. Derfor har jeg valgt Portal, og det er et av mine favorittspill. Fortell litt om kostymet du har på deg i dag. Ja, ettersom jeg er opptatt med å arrangere universitetet sin tur til TG, så har jeg hatt veldig lite tid. Så jeg startet på jumpsuiten med å sy den for hånd, men det måtte jeg avvise, og da kjøpe den. Jeg har da gjort noen justeringer i dag på rekka med nål og tråd for å sy opp skuldrene og inn i midja. Og så lagde vi såler i sokkene i går, for det er sykt hardt å gå på betong i sokker. Hjertelig takk skal du ha. Herlig. Wow! Da er det tid for neste. Da er det Kristin Sunde. Ja, nemlig. Her kommer hun. Ja! Jeg vil ta henne. Vi var jo så godt i gang. Hva har vi spytt å varme om? Nydelig. Se her, en applaus av folkens. Wow! Halla, Kristin. Hei. Fytte rakkeren for en innsats på scenen i går. Ja, det er ikke så mye som er en av drakta. Er det ikke det? Hva var det som skjedde for noe? Ja, litt fall og litt den... det vi ble bent sammen med. Ja, fordi du var jo med på trebeinkonkurransen, du med den forrige delkarakteren som var her oppe i går.
Og det må jeg virkelig si, altså folkens. Hun kastet seg ut I den konkurransen og reiv I stykker omtrent hele outfitten sin. Og den har du altså rukket å reparere I dag. Ja, så prøv det I hvert fall. Vet du hva, jeg synes du har gjort en enormt god jobb. Vi vil gjerne stille deg noen spørsmål. Det greit, eller? Det kan man gjøre. Kan du først fortelle litt om karakteren du har valgt? Det startet med en cosplay-karakter, men vi hadde to uker på oss å lage den. Vi tre stykker, og vi konsentrerte oss om elektronikken. Så når det var gjort, så hadde vi bare noen timer på å gjøre resten. Så da droppet vi å ha det som en karakter. Så det har blitt UiO, Universitetet I Oslo, sin egen maskott-karakter. Kjempeflott. Da har du egentlig svart på det jeg ville vite, så hjertelig takk. Ja. Veldig bra, Kristin. Tusen takk. Herlig. Hæ? For et engasjement. Jeg veldig glad I rosa. Det litt så kleint å si som gutt, men det det. Ja, jeg kan være støtta deg på akkurat denne maskotten. Jeg liker den rosaen der I hvert fall. Veldig fin. Veldig greit med ting som lyser, spesielt på The Gathering. Ja, jeg synes det immer stilig når man legger inn elektriske effekter og sånt. Altså, jeg husker, jeg pleide når jeg var yngre å danse litt sånn der robot og være litt sånn crazy, litt sånn electric boogie og få ting til å flow og sånn. Og da var jeg godt I gang med noe av det samme. Jeg lagde sånne briller med lys I og liksom... Men jeg skulle bare fortsatt, vet du, og lagde en sånn der kul... Kanskje jeg kunne vært lillebroren til Mio? Ja, jeg danser bare til Spice Girls, jeg. Spice Girls, jeg det. Det, skal vi få opp en deltaker til? Nei, nå har jeg pakket min inn til. Hvor langt har vi kommet, ja? Vi ser, hvem Noen på Sigurd. Sigurd! Få Sigurd opp, da! Sigurd! Sigurd Heggemen som står her. Hvordan det man? Ja, nei, riktig Sigurd. Hvordan uttaler man etternavnet ditt? Heggemsnes. Heggemsnes! Velkommen til Gars, Heggemsnes. Hallo! Hei! Hei! Hvorfor har du valgt denne karakteren I dag? Faktisk så det ikke jeg som har valgt den. Det kjæresten min. Og hun og jeg egentlig veldig glad I Zelda-serien. Og hun hadde lyst til at jeg skulle kle meg ut på TG da. Så jeg visste egentlig ikke om denne konkurransen før jeg kom hit. Så da bare tenkte jeg at jeg kunne være med. Egentlig. Veldig bra. Fortell litt om kostymet ditt. Jo, det hva jeg ville kalt et lavbudsjettskostyme. Det kostet ca. 100 kroner. Og det bare det stoffet her. Og resten laget av egentlig ting... Kjæresten min fant hjemme, som papp og litt sånne ting, og t-skjort og stilang som jeg har på meg. Så det ganske greit og billig utstyrrekle, men det ser veldig bra ut. Kjempeflott, takk skal du ha. Ja. Jeg håper kjæresten her som Zelda. Det var vår andre link, var det ikke? Det var nummer to link, ja. Det var nummer to, det stemmer. Da skal vi bare tusle videre, være litt sporty, rett og slett. Anette Jensen, kan jeg få deg opp på scenen? Å, se her kommer hun I all sin prakt. Vær så god, baby, strike a pose! Hallo, hvem skal du være? Carl Sagan. Fra? Han en ordentlig person. Eller han var det. Kan du fortelle hvorfor du har valgt denne karakteren? Han en stor inspirasjon og har lært meg masse om vitenskap og alle sammen burde vet hvem han Så du vil rett og slett inspirere folk til å ja. Bli kjent med dette mennesket? Fortell litt om kostymet du har på deg. Kjøpt på brukt butikk. Veldig billig. Kjempeflott. Takk skal du ha. Takk. En veldig fin måte å cosplaye på. Finne fine kostymer. Kler seg ut som idolet sitt, og prøve å educate. Educate. Jeg synes det et ansvar når man innehar visdom. Da har man faktisk et ansvar om å skjenke det videre også. Det... Skjenke visdom. Husk på det alle sammen. Ja, husk på det alle sammen. Ja. Da det tid for neste. Susanne Stjerne. Vi skal ha opp en stjerne. Ja. Så herlig. En liten applaus for Susanne. Wow! Takk. Heter du stjernen til etternavn? Ikke helt offisielt, nei. Ikke helt offisielt, ikke helt ennå. For et flott kostyme. Takk. Våre kjære, snille dommere.
Ja, du kan jo først si hvem du er. Jeg dronningen av Albion fra spillet Fable 3. Og hvorfor har du valgt denne karakteren? Fordi jeg synes at hun superkul. Mm. Fortell litt om kostymet du har på deg I dag. Det kostymet her, det har jeg laget selv, bortsett fra buksa og skoene. Plastikken har jeg laget på... Ja, jeg måtte lage det på Illustrator, og så skrev det ut på laserskriver på jobb. Mm. Ja, tusen takk skal du ha. Wow! Tøffe saker, så fine vinger! Da det tid for neste. Sebastian Gutierrez. Sabstrøm. En veldig sær sammensetning. Skulle gjerne hatt en Sebastian. Oi! Det, ja. Og, ja, ta det rolig. Med krykker på rolig. Vei opp trappa. Dette her veldig sporty. Ok, å, ja. Yes, Mr. Man. Ja, oi, skal vi se, oi, da på toppen. Skal vi se, ser du hvor du skal stå inn, eller skal jeg geleide deg? Her du. Strike a pose, man! Pow! Jeg lurer på om han har fått noen sponsorpenger av dette her. Ja, han burde I hvert fall fått det. Ja, du får skåret ned til de etterpå ringer de, så du har stått med denne reklameplakaten her, så kanskje du får noe. Men Sebastian, jeg lurer på hvordan jeg skal, liksom, skal komme inn til deg her. Du skulle gjerne hatt noe lyd. Ja, hører dere meg? Klarer du enten å komme... Litt høyere, Sebastian, kom igjen! Hører dere meg? Jeg tenker vi tar oss og stikker den innunder, og så skal dommerne få lov til å prøve seg litt på deg. Men dette her gjør jeg veldig beskjedent, altså. Kan du først fortelle hva du er? Jeg da et GeForce Titan grafikkort. Og hvorfor har du valgt å være det? Det diskuterbart det beste grafikkortet I verden akkurat nå. Og fortell litt grann om kostymet du har på deg. Nei, jeg hadde ikke noen planer om å delta I en cosplay-konkurranse akkurat. Så dette ting jeg har anskaffet meg her på The Gathering I løpet av en dag. Og dette da enderesultatet. Kjempeflott, takk skal du ha. Ja, en god applaus. Dette veldig kreativt. Men du, kan jeg få lov til å spørre deg, hvordan fungerer ytelsen din? Den kunne vært bedre. Jeg rakk ikke akkurat å installere flytende nitrogen her, så det litt varmt. Men funker fett. Det funker fett. Det går så det gnistrer etter. Tusen takk skal du ha. Hører dere det, jenter? Ytelsen veldig, veldig bra. Oi, det var litt mer latter. Altså, nå tuller jeg ikke. Dette her bare så kult, men vi skal jo ha flere opp på scenen. Vi ikke ferdige enda. Men du nyfrelst av cosplay? For jeg har bare blitt mer og mer imponert. Ja, det ganske stilig. Bare se hvor raskt han klarer å komme seg ned trappa her nå. Det beste jeg har sett med Vegas I noen plass var når det var D-sekunden I Oslo. Og det kommer en Slenderman med tentakler bevegendes nedover Karl Johan. Jeg veldig glad det var lyst akkurat da. Vet du hva Slenderman Kan ikke du fortelle meg? Ja. Hvor skal du begynne, liksom? Ja, hvor skal du begynne? Vel? Du I en skog. I en skog? Ja, du I en skog, og så finner du lapper rundt omkring. Så henger på trær. Og så plutselig ser du noen der. Og så ser du på deg. Og så plutselig kommer det nærmere, og så plutselig så bare knaser og klitrer det over hele skjermen, og så plutselig så... Ja. Men I hvert fall, den neste deltakeren vi skal ha ut på scenen, og nå tuller jeg ikke, kan jeg få Arne? Opp på scenen, vær så snill. Du, det står på arket mitt at jeg skal ha opp en Arne Norum kirkesæter. Kan ikke jeg få han? Nei? Arne!
Jeg tror jeg hadde en liten skrivefeil I manuset mitt her. Du som har litt bedre manerer enn meg, kan ikke du... Oi. Hallo, en Sith? Sith, ja. Hvordan ble du inspirert til dette her? Det jo Star Wars, og jeg elsker Star Wars. Det ja, noe jeg veldig glad I. Og Sith liksom det som... Tenn meg litt, da. Hva din yngling Star Wars-film? Phantom Menace. Okidoki. Hvem din yngling Star Wars-karakter? Darth Maul. Ja, det var veldig så klart I alle fall. Ja, han ganske stilig, han. Men ja, kjære dommere. Kan du fortelle litt om det kostymet du har på deg I dag? Alt kjøpt. Jeg har ikke laget noe selv. Det eneste jeg har gjort å klippe litt på buksene. Men jeg håper jo til neste år da, at jeg får laget noe som helt selvlaget. Så du har blitt inspirert til å gjøre dette mer? Ja, definitivt. Kjempeflott. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Og til Persinga, så jeg synes hun skal få ekstra poeng. Jeg synes det så kult altså, at det så mange som har meldt seg på. Men jeg lurer på, det noen som har kostyme og som har kledd seg ut, men som ikke har fått muligheten til å melde seg på? Her har vi en blinkert. Her har vi to stykker. Åh, kan ikke vi få Power Rangeren opp her I full fart? Du! Full fart, få en Power Ranger! Så du på Power Rangers når du var ung? Go, go, Power Rangers! Dun, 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 dun. Du, jeg må berømme deg. Altså, dette kanskje det mest sexy trikåen jeg har sett hele TG 2013. Takk. Også, nå dette her veldig uoffisielt, da, og dette jo ikke sånn med på konkurransen siden du ikke fikk meldt deg på. Hvorfor ikke du meldt deg på, egentlig? Jeg fikk kostymen for en halvtime siden. Åh, dæven døtte. Men jeg tror fortsatt at dommerne våre kan ta oss og kveste deg litt grann, bare for moros skyld. Ok. Men du påmeldt neste år, eller? Ja! Det du. Ok, dommere, har dere lyst til å bare krysse foran litt for moros skyld, eller? Ja. Ja, hvorfor har du valgt å glede deg ut sånn som du har gjort det I dag? Stoffet veldig behagelig. Ja. Ja, da fortalte du også litt om kostyme der, I og for seg. Men det noen spesiell grunn til at du har valgt akkurat denne karakteren? Nei, jeg tok den først på meg, og så jeg veldig fin ut I speilet. Så... Ja. Ja, flott. Hjertelig takk skal du ha. Jeg synes det ser ut som at du kan realisere drømmer I den her, altså. Kan jeg også spørre hva grunnen var til at du går Commando? Du, vet du hva? Vi vil gjerne stenge deg inn I buret vårt backstage, altså, fordi dette her var et nydelig, deilig nytt innslag. Så hvis du bare kan forsvinne inn backstage bak dommerne der, så blir vi veldig glade for det. Vi ser om han ikke plutselig kommer flyvende ned fra taket, en sånn krok eller liksom... Kan jo plutselig være han og vinner en premie, du vet jo aldri det. Og du vet aldri hvor du finner en Power Ranger. Nei. Jeg kan gjerne lyst til å få opp neste deltaker. Ja, skal vi gjøre det? I was born in the dark. You just adopted it. Kom opp, Bane! Amina, Amina, Bane, Bane, Bane! Amina, Amina, Bane, Bane, Bane! Det ingen andre som har sett den siste Batman-filmen? Strike a pose, man! Rimelig brei alt, kompis. Så stilig, ja. Du, nå skal du kveste deg. Du klar? Ja. Ja. Hvorfor har du valgt denne karakteren I dag? Fordi jeg synes Bane awesome. Fordi jeg synes Bane dritkul. Fortell litt om kostymet du har på deg nå. Det lånt av en venn. Den god. Takk skal du ha. Veldig sporty å bare komme opp her på scenen. Jeg måtte bare. Jeg så glad I Batman. Vet du hva jeg har veldig lyst til? Jeg så at det var flere som reiste opp som ikke var påmeldt her. Blant annet en crossbow herlig sløyfeknute her. Dæven døtte. Så sporty at du bare spretter opp. Så kult, strike a pose!
Du, så stilig. Hva heter du? Markus. Hva har du kledd deg til? Den 11. doktoren. Immare stilig, altså. Men hvorfor har ikke du meldt deg på? Jeg hadde ikke lyst siste arten, men jeg fikk mer lyst etter sånn etterhvert. Jeg veldig glad for at du var så sporty og bare spratt opp hit til oss. Så herlig. Vi veldig glad for å få så mange påmeldte, og siden det en premiere, så liker vi å lage litt grann ekstraordinære regler. Men våre kjære dommere, har dere lyst til å se hva dere får ut av han her? Hvorfor har du valgt å kle deg ut som denne karakteren i dag? Fordi at det hovedkarakteren i favoritt-tv-serien min. Og fortell om kostymet du har på deg i dag. Ja, det jo da hentet på loftet, rett og slett. Hjertelig takk skal du ha. Du, jeg vil også gjerne at du også forsvinner backstage. Kjempefint. Altså, da kan vi hente en til fra denne her vakre lista. Står sikkert å trippe. Skal vi se, Sofia Grøff. Ja, la oss få en Sofia opp på scenen. Ei, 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 karamba! Det de lengste beina jeg har sett på en stund. Oh my god. Nei, og så tør jeg nå. Så jeg... Nei, bare ta meg av hodet. Ja. Skal ikke ha sånne mannenever borti deg. Så, hva heter du? Fiora. Og hva kommer du fra til på seg? League of Legends. Ah, er det noen andre som spiller i League of Legends? Yes! Det gjør jeg også. Fantastisk kult spill. Så, dommere. Hvorfor har du valgt å kle deg ut som denne karakteren? Fordi hun den beste duellisten i Demacia. Og fortell om kostymet du har på deg i dag. Det var egentlig bare noe jeg fant i siste liten. Kjempefint. Takk skal du ha. Wow! Jeg måtte bare ta litt avstand. Når jeg ser sånne ting, så får jeg bare dårlige nerver. Altså. Ja. Det var bra. Jeg kan stå i mellom som en slags buffer her. Men jeg synes at det var så stille. Har vi noen flere spontane, umiddelbare deltakere som har lyst til å slenge seg på? Han som blinker! Vi har en lightstick her! Kan ikke vi få han opp? Herlig! En applaus for en spontan deltaker, dere! På krysset, strike a pose! Ok, man, du ser dødsfarlig ut. Jeg litt nysgjerrig på hvordan jeg skal få lyd ut av deg. Åh, så fett! Ok. Du, det var heftig. Du, så kul lydgenerator. Jeg tror jeg bare løper på andre siden. Du, hva heter du? Tor Einar, Berget Ellensen. Hvem er du? En fyr fra Mjøndalen. Ok, jeg i Metropolis fra Valve. Fra Half-Life 2. Siden Valve sier at jeg skal komme ut med episode 3 i år, så håper jeg, da vil jeg da være en Metropolis. Så, ja. Dødskult! Utrolig sporty! Vi har jo fagfolk her som skal ta oss og rive deg fillebiter hvis de klarer det. Ja. Får prøve. Hvorfor har du valgt akkurat denne karakteren? Combines er noe jeg alltid har likt på grunn av gjennom spill i Half-Life. Måten de driver med diktatur i forhold til å bestemme hvordan verden skal bli. Historien bak Combines er at de tok over verden på 7 dager, eller noe sånt, veldig raskt. Ja, det er da grunnen til det. Kult. Og fortell litt om det kostyme du har på deg. Maska er kjøpt fra eBay. Mye av dette er kjøpt fra eBay bare. Buksa er privatbukse og sko. Vesten er en vanlig arbeidsvest. Og handsken og jakka er motorsykkeljakke og motorsykkelhandske. Så jeg har bare improvisert alt av utstyr. Kult. Takk skal du ha. Jævla godt improvisert. Altså, vi trenger deg backstage, så vi får registrert deg inn i den konkurransen her. Immari stilig. Jeg fikk en melding inn på øret. Kan vi få opp Julie? Kan vi få opp Julie? Tine Marie Ries er det vi skal ha opp. Oh my god! Vær så god. Tusen takk! Go get her! Utrolig kult kostyme. Den må du ha brukt litt tid på. Det kan man si. Hvor mye tid er det, kan man si?
Nå det en stund siden jeg laget det, men det tok vel, nå har ikke jeg laget alt selv, men fra det jeg går ut fra, så brukte jeg vel et par uker på å gå gjennom alt og finne riktige ting og sånt. Åh, yikes! Og hva material dette her? Det et type plastikkmateriale, som gjør sånn at det gir fin skinn. Jeg husker ikke nøyaktig navnet på det, det lenge siden jeg laget det. Så, men jeg fikk en del hjelp også, så det ganske hyggelig. Men den laget av crafting foam, som vi bare former med strykejern. Og så det plastikrør, som går gjennom her. Kan jeg prøve? Søk dekning! Stilig! Hvorfor har du valgt å stille opp som akkurat denne karakteren her nå i kveld? Grunnen til at jeg valgte Caitlyn fra League of Legends er for at jeg spiller mye henne selv i LoL. Og jeg veldig fascinert av måten de designer karakteren på. Liksom alle beltene, selv om de kan være veldig plagsomme. Noen av de har jeg teipet på med dobbeltsidig teip for at ikke de skal dette av. Men jeg bare generelt veldig fascinert av stilen hennes. Mm. Kjempeflott. Tusen takk skal du ha. Bare. Fy søren! Oh. Wow! Altså, de jentene som kommer opp her gjør en grisesexy jobb, altså. Det skal du virkelig ha. Det gjør det. Jeg skulle ønske jeg kunne hatt noe sånt. Hvis jeg skulle cosplaye, jeg tror jeg hadde gjort det med, hva heter det for noe? Tifa, Tina, nå glemmer jeg. Hun Final Fantasy 7. Final Fantasy 7? Ja, du spiller. Du spør en konferansier som ikke spiller? Noob kaller man sånne som deg. Noob kaller man sånne som meg. Ok, det noen flere spontane deltakere, eller? Det noen flere som vil opp på scenen? Noen som ikke har meldt seg på? Har vi noen flere som ikke har meldt seg på, som har lyst til å kaste seg inn i siste liten, så har de muligheten til å gjøre det. Vi har fortsatt noen på lista som vi skal liste opp. Yes. Og det ser ikke ut som at noen hopper og spretter. Ja, vi skal fortsette der nå. Vet du hva? Da fortsetter jeg på lista mi, og da vil vi gjerne ha Christian S. Pettersen opp! Moralens høydare! Ja da! Men altså, denne klarer til med jeg! Altså, sier meg at denne klarer jeg. Denne klarer jeg det. Captain America! Ja, det korrekt, ja. Der fikk jeg deg rett. Utrolig deilig kostyme, så det ser jo så proft ut. Ja, altså, jeg kan jo ikke skryte på meg og lage denne selv, som alle de andre kan. Det kan jeg ikke. Den dessverre kjøpt. Så jeg beundrer veldig mange av de andre bidragene som faktisk har brukt mye tid på å lage der. Skal vi se hva dommerne har å si til det. Så hvorfor har du valgt Captain America for i dag? Nei, først og fremst måtte jeg velge om jeg skulle gå for DC Comics eller Marvel. Og jeg foretrekker Marvel, så da ble det Marvel. Deretter har du Avengers, som en av de beste Marvel, synes nå jeg. Og da måtte jeg velge hvem som passer best til min personlighet. Siden jeg litt goody two-shoes og spidergutt, så ble det Captain America. Du, kan ikke vi få se noen Captain America moves? Er det noe så spennende moves? Wow! Ok, vi snakker en ekte actionfigur på scenen her. Wow, det var bra kastet! Du, fy faen, det er så sportig. Altså, jeg litt større, for jeg holdt morgen-FIFA her for to dager siden. Så jeg sliter litt med å gå i de forbanna trappene her. Men ellers så, ja, må holde seg litt fit. Bare veldig synd ikke å ha Iron Man her. Da kunne vi kanskje fått en skikkelig god kamp. Iron Man jo på laget mitt. Jo, men så jo han moralsk veldig sånn, ja. Og du er moralsk en høydare. Det blir jo litt feit av det også. Ja, det gjør det litt. Han ikke helt god. Tusen hjertelig takk skal du ha, og lykke til på vei ned trappene da. Det så ut som det gikk litt enklere. Han jo så spretten at dette går jo så fint, så. Men du, Kip, fikk du med deg om noen som prøvde å ta mikrofonen min i dag? Nei. Ja. Hvem var det? Nei, det skal jeg skal ikke peke han ut, men... Så vil han ta telefonen? Ja, det var Arne.
Min mikrofon. Det bra med trøkk her, altså. I love it. Så har vi en siste her, har vi ikke det? Ja, jeg sitter enda og venter på Vegard Holter. Vegard Holter her? Jeg fikk så lyst til å se hvordan kostymen så ut. Han syk? Og det sier du nå? Nå har jeg satt og ventet på han gjennom alle disse menneskene og gleder meg. Og så sier du det nå? Jeg må jo si fra til konferansieren, liksom. Hallo? Men da kan jeg kanskje ta noen kjappe spørsmål her borte. Du, hva synes du om påmeldingen og årets premiere på Cosplay i TG-skipet? Jeg synes det var fantastisk bra. Jeg visste ikke helt hva jeg skulle forvente siden det første gangen med Cosplay på TG. Men vi har sett masse, masse bra. Vi har sett masse, masse kjempekreativ som har laget kjemper som har fundert seg fått til kjempebra kostymer på så kort tid. Og jeg bare kjempeimponert. For det ganske bredt spekter de har klart å presentere på så kort tid, altså dette her har jo... Hva har du lyst til å si om deltakerne og kostymene? Jeg også veldig fornøyd at det Skal vi se, hvor var vi? Jo da, vi var her. Nei, jeg imponert over at det såpass mange som har lyst til å prøve seg med cosplay på TG, og tørre å stille opp, og tørre å være her og vise seg frem, og det jo mye... Både energi og arbeid som ligger i alle kostymene, så da det jo litt moro å få vise det frem også. Så mye cred til alle som har stilt opp. Jeg veldig imponert. Jeg må si det utrolig gøy å presentere en sånn premiere av Cosplay på TG. Det jo utrolig bra oppslutning og utrolig mye kult som skjer. Ja, jeg kjempeimponert over at så mange viser interesse. Ikke bare ved å cosplay selv, men ved å vise støtte, ved å være her og se på de som har vært så tøffe å gå på scenen. Så alle kjempestort takk til publikum også. Litt bedre applaus da, kom igjen! Og ikke minst en enorm takk til våre helt fantastiske dommere. Men vet du hva premiene var på? Ja, det vet jeg faktisk. Det var jo pengepremier. Det er ganske ordentlig pengepremier også. Jeg tror du skal klare å komme i land med en kostyme eller to på det budsjettet der, altså. Vi har jo flere kategorier vi dømmer innenfor. Og da var det, skal vi se, funker ikke det nå? Vi har, det var, har du lyst til å hjelpe meg med de fire kategoriene? Det var i hvert fall årets... Cosplay, ja. Årets cosplay får en førstepremie på 4000 kroner. Hørte dere det? En gang til. 4000 kroner! Det kan du kjøpe ganske mye fint for. Vi har sånne flotte, store sjekker bak, så bare ligger og venter. Og alle de som meldte seg på litt på impuls, de også har sjansen til å vinne. Hvor mye? 4000 kroner for førstepremien, og, de andre kategoriene er det 2000 kroner for. Så, hvis det noen som bare på tilfellighet bare har lyst til å hive seg opp på scenen og vise frem kostymet, så har vi lyst til å ha dere opp. 4000 kroner. Flotte kostymer. Det noen flere? Kategori 1 Golden Art. Kategori 2 Hidden Gem. Kategori 3 Lost Art. Og den siste kategorien som førstepremien selvfølgelig årets cosplayer. Vi gleder oss kjempemasse til å kåre vinner i alle de forskjellige kategoriene. Og i hvert fall nå som jeg har fått inn så spreke sporty nye deltakere også. Nemlig. Utrolig bra. Men hvem skulle du kle deg opp som hvis du skulle cosplay? For nå har du fått sett en del, og nå har du fått en innføring i hvordan de lager det og sånt. Ja. Hvilken ville du vært? Altså, nå kan jo ikke jeg nevne som jeg gikk nevnt i sted, men hvis jeg skulle valgt, jeg tror det ville vært Wolverine, ass. Ja, jeg tror jeg ville vært en Wolverine. Jeg har alltid drømt om å ha de der knivene skytende ut av armen. Og ikke minst de enorme kreftene han har. Det ganske kult. Vet du hva krefter han har? Ja, han har et titanskelett som uknuselig. Som han fikk av noen immari kule sånne high-tech militærgutter. Hva? Var det feil? Det ikke titan? Hva det da? Ok, da får du ikke si rett. Kom igjen. Oi.
Men vi får høre, hva det han har laget da? Nå skal jeg være ærlig og si at jeg ikke husker helt, men jeg vil si adamantium, stemmer det? Adamantium, det det sterkeste metallet i verden, i universet i alle fall, det universet. Og det uknuselig. Mye bedre enn titanium. Mye bedre enn titanium. Det jeg tror i hvert fall vil vært Wolverine, det helt sikkert. Men... Jeg vil egentlig vært Batman. Ikke Batwoman eller Batgirl, jeg vil være Batman. Men jeg tror ikke jeg høy nok. Kanskje vi gode sko? Nå tror jeg tiden kommet for at våre kjære dommere skal få litt grann tenketid. Du skal få lov til å trekke seg tilbake, gjøre en skikkelig evaluering av alle deltakerne, og komme tilbake etter vi har hatt en liten konsert og en liten pause som vi skal ha nå først. Og så skal vi kåre vinnerne i de forskjellige kategoriene. Og vi... Er det noen som kjenner til Q-Cowboyserne? Ja? Ja, det var noen! Oi! Q-Boyserne! Ja, det veldig kult! Da kan jeg fortelle dere at om ikke så veldig lenge så skal vi presentere og dra disse gutta opp på scenen, og de skal spille, altså det spruter for dere! Så da vi straks tilbake etter en liten pause. Kos dere så lenge!